Snart en ener i historiebøkene. Sulkehjulene triller den veien. Eggens seiersrekord. Championatene 13 i tallet. Kanskje troner han alene med 14 når året er omme. Og han nærmer seg virkelig Eggens seiersrekord. Denne sommerserien er en hyllest til Eirik Høytoft. Eggens tiende derby, men også en av karrierens store øyeblikk for en Høytoft som bidro til at Makarov var på topp. Det er vel en av de største seirene der. Du vinner derby, det er noe av det største du kan vinne liksom, med det på unghestfronten. Jeg følte jeg var med og bidro på den seieren der. Han fikk jo den tiende seieren, så det klaffet det meste. Så det var stort, ja. Ja, jeg tror han synes det var veldig kjekt når det var for Gunnar Eggen. Så det var jo litt svært det da, ja. Å få lov å kjøre den og til og med vinne. Så den hang nok høyt. Det var vel litt sånn skjær i sjøen på forhånd der. Litt sånn frem og tilbake. Og han var vel med og var vel litt med og var inne og var med og bøyde han. Og var med litt på veien frem mot derby. Så det var jo en voldsom hest. Ja, den seieren der var jo selvfølgelig en stor seier. Hva var det dere jobbet med Makarov på forhånd, da du også var veldig involvert? Vi diskuterte litt med meg og Gunnar, og fant ting som vi gjorde med hesten, både balansemessig og litt andre ting, så det klappet der og da. Pratet du med han etterpå på telefon? Hvordan var det? Ja, vi besøkte han på sykehuset, så han var i hvert fall naturligvis veldig fornøyd, og alt virket bra. Erik har jo også fortalt meg det, at han var jo med på liksom oppbyggingen mot derby der, og kjørte jo det løpet der, og gjorde seiersgest til slutt der, som da i ettertid kanskje er en... Han har gjort det en gang for ikke så lenge siden, men utover det så var det nesten siste gang han gjorde en seiersgest. Så man skjønte jo det at dette var en seier som betydde utrolig mye for han, og sikkert for kretsen rundt også, så det var nok en god og sterk opplevelse for han. Det er ikke så lett å få det til klaffer for dem. Du har favoritten, så skal de sitte. Og det er kanskje akkurat det han er god til. Han blir ikke noe stressa når han kjører hest. Han kjenner det nok litt uten han vil innrømme det selv når det gjelder større ting. Da. Det tror jeg. Litt ekstra rolig da. Ja.